da skal vi gå i gang med eksempel 27, som er det siste eksempelet i del B om diskret lokalisering. Og alle eksemplene vi har holdt på med i del B har vært veldig like. Da har vi hatt ett eksempel som vi begynte med allerede i eksempel 11, som vi fortsatte med langt frem opp til mot 20. Og så hadde vi noen variasjoner, 23, 24 og 25 og 26 delvis, et annet eksempel. Og så gikk vi tilbake i forrige time til eksempel 4 igjen. Slik at vi har på en måte tatt for oss nesten samme problemstilling, eller samme nettverk, og bare sett på små variasjoner rundt det. Og det er det vi skal gjøre nå også, selv om dette her ser litt annerledes ut, så er dette her faktisk veldig likt det vi gjorde i forrige time. Men vær forberedt på at det som skjer nå etterpå, når vi kommer til del C, om der vi skal se på ikke lokalisering, men tilordningsproblem. Og så når vi kommer til del D, kontinuerlig lokalisering, og til slutt del E, betjening av greiner i nettverk, da vil vi veldig ofte for hvert nytt eksempel få en helt ny problemstilling som ikke ligner på forrige eksempel, som ikke bygger videre på det nettverket vi hadde, og så videre. Så fra nå av så må dere være forberedt på at eksemplene blir veldig ulike. Og det betyr at dere, når dere nå skal forberede dere til neste uke, så bør dere faktisk skumlese eksemplene og prøve å forstå, kan du si, problemstillingen. Ikke nødvendigvis fordype dere så mye i formuleringen av LP-modellen og regnearkene, men rett og slett lese gjennom. Vi skal gjennom 4 eksempler neste uke, så rett og slett lese gjennom alle 4 og få oversikt over problemstillingen, for det blir 4 ulike problemstillinger. Så fra nå av så er det viktig at dere på en måte forbereder dere i den forstand at det blir mange nye eksempel, og ikke et eksempel som ligner veldig på forrige. Så ha det i bakhodet. Når dere nå begynner inn og skal forberede dere til neste uke. Men som sagt, dette her er da det siste eksempelet i diskret lokalisering. Og selv om dette nettverket ser litt fremmed ut, ligner ikke så mye på det vi har hatt tidligere, så er dette veldig likt det vi hadde i sted. Vi har 2 fabrikker, og vi har i dette tilfellet 3 kunder. Nå er det snakk om 2 varesorter. I sted så var det 3 varesorter, men det er jo bare en forenkling da. Det eneste nye her nå, det er at vi har veldig mange lager å velge i, men ingen er etablert enda. Vi kan etablere inntil 6 lager, der ser vi, men det neppe er aktuelt å etablere alle 6, for sagt. Men vi skal finne ut hvor vi nå skal etablere disse lagrene her. Så det første vi skal kikke på er da lokaliseringen, hvor det skal etableres den. Og så skal vi etterpå se på diverse sånne spesielle restriksjoner. Vi skal kikke på regionalisering, hvis disse lagrene her ligger nå i ulike regioner, og det er ulike krav til de ulike regionene, for eksempel. Eller det kan være servicekrav, om at det skal, sånn som vi, i sted at det skal bare være, alt skal skje via en leveranse, for eksempel. Det var jo siste vi gjorde i forrige time, nemlig å legge på som servicekrav at vi, hver kunde skulle få alt levert fra en leverandør. Og det skal vi bygge videre på her også. I dette eksempelet så er det ulik kostnad for ulike varer. Her er nå transportkostnaden fra produsentene til disse her 6 ulike lagrene. Fra produsent 1 til lager 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Og tilsvarende fra produsent 2 til lager 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Og da nummereringen 1 for produsent 1, 2 for produsent 2, og så henholdsvis nå det 3, 4, 5, 6, 7 og 8 da for lager 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Men til forskjell fra eksempel 4, så er det noen ulike kostnader for de ulike varene. Så her er kostnaden for vare 1 ved å sende langs disse greinene, mens vare 2 har en annen kostnad. Så nå er vi da i den mer normal situasjonen, at ulike varer har ulike kostnader i transportkostnader. Og så har vi tilsvarende transportkostnader fra lagrene til kundene. Lager 1 kan levere til kunde 1, 2 og 3,
Og lager 2 kan levere til kunde 1, 2, 3 og så videre. Og her er da kostnaden ved å levere fra lagrene til kundene. Først for vare 1 og så for vare 2. Så dette blir da, kan du si, kostnaden langs greinene våre. Så har vi kapasitetene, og vi er fortsatt i den enkle situasjonen at vi har separate kapasiteter for hver vare, slik at produsent 1 kan produsere 600 av vare 1 og 400 av vare 2, mens produsent 2 kan produsere 700 av vare 1 og 800 av vare 2. Så da vet vi kapasiteten. Og for kundene så vet vi også behovet, selvsagt. Kunde 1 skal ha 300 av vare 1 og 200 av vare 2, mens kunde 2 skal ha 400 av vare 1 og 300 av vare 2, og kunde 3 skal ha 500 av vare 1 og 600 av vare 2. Og hvis vi nå summerer behovet av vare 1 og sammenligner med kapasiteten, så ser vi at vi har rikelig med kapasitet, så vi har ikke behov for restordre. Og det samme gjelder for vare 2. Vi har rikelig med kapasitet her, slik at den problemstillingen med restordre, den slipper vi unna. Og så var det altså at disse lagrene ikke var opprettet. Det er spørsmål hvor vi skal lokalisere disse lagrene her. Og da har vi ulike kostnader for altså ulike lagrene, mens kapasitetene er for enkelhets skyld satt lik for alle lagrene. 1400 stykk er da kapasiteten. Og kapasiteten her går på antall varer. Det er ikke slik at vare 1 har et kapasitetsforbruk, og at vare 2 har annet kapasitetsforbruk. Så her er det rett og slett bare at en lager 1 kan ta imot inntil 1400 stykk, for å si det sånn. Lager 2 kan også ta inn imot inntil 1400 stykk av varene totalt sett. Så det er da dataen våre. Og vi skal nå bruke akkurat samme symbol som vi brukte i eksempel 4. Lille P er produsentene, lille L er lagrene, og lille K er kundene, og lille V er antall varer. Store P er da mengden av produsentene, som blir 1 og 2 i dette tilfellet, for vi hadde 2 produsenter. Mengden av lager blir da 3, 4, 5, 6 og 7, 8 varer, for vi hadde 6 lager. Og så mengden av kundene blir da 9, 10 og 11, for vi hadde 3 kunder varer. Så kommer varene, og i dette tilfellet så hadde vi bare 2 varer. G blir mengden av greiner, og nå er det forenklet, for nå er det ingen direkte leveranser, slik at greinene går enten fra produsent til lager, eller fra lager til kunder. Vi har altså ingen direkte leveranser her i dette tilfellet. Og så hadde vi kapasitetene hos produsentene. QHM er da kapasiteten som produsent H har av vare M. FI, den faste kostnaden ved å opprette lager i node I. Og NI er kapasiteten hos lager I. DJM er behovet hos kunde J av vare M. Og CFDM er da enhetskostnaden fra node F til node T av vare M. Så det var kostnaden vår langs greinene da. Så det er symbolene vi skal bruke. Og beslutningsvariablene er da UJ som angir, eller UI her, som angir om et lager opprettes ved node I, og hvis UI er lik 1, så opprettes lager I, og hvis det ikke, så opprettes det ikke i node I. Mens XFTM er som før da mengden som transporteres fra node F til node T av vare M. Og den målfunksjonen her er nå en forenklet versjon av den vi hadde i sted, for nå har vi ikke noen kostnader forbundet med greinene. Her er den faste kostnaden ved å etablere lagrene. FI var kostnaden ved å etablere lager I, og UI er en hvis lager I er opprettet. Og vi hadde 6 sånne lager, som var egentlig node 3, 4, 5, 6 og 7 ble det av dette. Og så har vi transportkostnadene, som er kostnaderne fra node T, nei, fra node F til node T av vare M, ja, det separate kostnader der, ganger med mengden som blir sendt fra node F til node T av vare M. Og det skal summeres for alle greinene. Og så er det da kapasitetsrestriksjonene for produsentene. Alt som sendes ut fra en produsent H til alle nodene av vare M, må være mindre lik kapasiteten som produsent H har av vare M.
Og det gjelder selvsagt for alle varene, begge to i dette tilfellet her, og for begge produsenter. Og så har vi tilsvarende for lagrene, kapasitetsrestriksjonene der, alt som kommer inn, antall varer som kommer inn fra alle produsentene til et lager I av, av alle varer. Nå summerer vi alt som kommer inn til lager I, alle varene fra alle produsentene, og det må være mindre lik kapasiteten som lager I har, NI. Men som sagt, hvis binærvariabelen UI er lik 0, så er det ikke opprettet et lager der, og da får vi 0 i kapasitet. Så det var den betingelsen der. Og så er det da behovsnodene. At sum varer levert til en kunde J fra alle lager. Husk på at nå trenger var det ingen direkte leveranse. Altså alt som kommer til node J, alt fra alle nodene av en vare, må dekke behovet hos kunde J av samme varen. Og det gjaldt jo av to varer, og så hadde vi 3 kunder. Og så er det materialbalansene våre, disse transittnodene, altså lagrene våre, der vi hadde både greina inn og greina ut, der trenger vi materialbalanser. Da summerer vi alt som kommer inn til en node, fra alle produsentene inn til lageri, av en gitt vare. Det må være minst like mye som det som går ut til alle kundene, fra samme lageri, av samme vare M. Så da får vi en materialbalanse for hver vare, vare 1 og vare 2, først hos lager 1, og så hos lager 2, hos lager 3, 4, 5 og 6. Så vi får 2 sånne materialbalanser for hvert av disse 6 lagrene. Ja, da skal vi ta og kikke på regnearket vårt. Regnearket er altså organisert utifra figuren vår her. Vi har en tabell for greinene. Så har jeg listet opp alle greinene som er, nummerert av node 1 og 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 8, og så blir det node 9, 10 og 11. Så det er da nodene våre. Det er nummerert her sånn. Og da har jeg listet opp alle disse greinene som står i nettverket, fra produsent 1 til disse 6 lagrene, og så fra produsent 2 til disse 6 lagrene. Det blir disse greinene her. Og så alle greinene fra lagrene til kundene. Først fra lager 1 til kunde 1, 2 og 3. Det blir da disse 3 greinene ut der, og så tilsvarende lager 2, 3 og 4, 5 og 6. Så det er da greinene ut fra transittnodene, som da selvsagt tilsvarer greinene inn til behovsnodene, eller kundenodene. Så da har vi altså en tabell for alle greinene. Og vi vet at vi trenger en beslutningsvariabel for hver grein. Men i dette tilfellet så trenger vi faktisk 2, for vi har 2 varer. Så for hver sånn grein så kan vi sende 2 ulike varer, og da får vi disse 2 mengdene langs, 2 ulike mengder langs hver grein her. Så det blir da beslutningsvariablene våre. Vi får 2 variabler, altså en for hver vare, for hver grein her. Så det er det første vi gjør. Vi organiserer en tabell for alle beslutningsvariablene når det gjelder greinene i nettverket. Og så trenger vi en tabell for hver node. Vi vet at vi må ha restriksjoner for hver node. Og i og med at dette her nå er det vi kaller en todelt graf, altså at vi har tilbudsnoder med bare greiner ut, og så har vi etterspørselsnoder med bare greiner inn. Så har jeg også organisert tabellene på samme måte. Jeg har en tabell for tilbudsnodene, og så har jeg en tabell for behovsnodene, og så har jeg en tabell for transittnodene imellom der. Da. Og da er målfunksjonen vår skal minimere de faste kostnadene ved opprettelse av lager og transportkostnaden her. De faste kostnadene ved opprettelse av lager har jeg beregnet der. I den cellen her
så tar jeg rett og slett bare disse binærvariablene for lagrene, som angir da om et lager etableres eller ei, og ganger med de kostnadene her. Kanskje sagt, organisere disse kolonnene her akkurat sånn som dere vil, så hadde det kanskje vært mer naturlig å flytte den kolonnen nærmere kostnadene der borte. Men dette her er altså første ledd i målfunksjonen. Og andre ledd og siste ledd i målfunksjonen, transportkostnaden, er da beregnet i cella over her. Det leddet der er rett og slett alle mengdene langs alle greinene multiplisert med kostnaden her. Så her har vi kostnaden CFTM ganger med XFTM. Det blir den summen der. Så da har vi målfunksjonen vår. Og det er da den cella her i solver. Den skal minimeres. Summen av disse to der, den cella der, skal altså minimeres. Så det blir 27,1 er beregnet i den cella der, og det er målfunksjonen vår skal minimeres. Så kommer restriksjonene om produsentene våre. Der har vi da summert alt som går ut fra en produsent. Hvis det er node 1, så summeres alt som går ut av vare 1, tilsvarende for vare 2, og så gjør vi det samme for produsent 2, selvsagt. Da får vi to restriksjoner for produsent 1 og to restriksjoner for produsent 2. Og det er lista opp faktisk i 1 her. Slik at vi har lista opp alle disse fire restriksjonene samlet. 27,2 her. Her er da venstre siden er beregnet der. Og høyre siden, kapasiteten er gitt der. Og så har vi da sagt at det som går ut fra en produsent må være mindre lik kapasiteten for produsenten. Der, som gitt her. Så har vi første restriksjon. Neste restriksjon går da på det som kommer inn totalt sett på et lager. Det må være mindre lik kapasiteten. Og inn på lagrene er da beregnet for hver enkelt vare først, for hvert lager. Hvis det er til node 3, så summeres først mengden av vare 1 her, og i neste kolonne så summeres mengden av vare 2. Og så gjør vi det samme for lager 2, 3, 4, 5 og 6. Så da beregner vi det som kommer inn. Det blir da, ja, nå har jeg allerede kommet hit ned. Her er den balanserestriksjonen, det som kommer inn på lager. Og det skal være større lik det som går ut. Det som går ut er listet opp her. Da tar vi fra. Hvis det er noe fra lager 3, så summeres alt som går ut. Først av vare 1 og så av vare 2. Da har vi beregnet sum inn og sum ut. Og sum inn trenger vi her, i den restriksjonen her, mener jeg. Her beregnes alt som kommer inn av alle varene. Og det er beregnet veldig enkelt. Den summen der som kommer inn av alle varene til et lager i, da har jeg summert først for lager 1. Den summen der, dette blir da venstre siden på 27,3. Og det skal være mindre lik kapasiteten. Og kapasiteten er altså lik den binærvariabelen UI gange med kapasiteten NI. Den var lik, i dette tilfellet så var den samme for alle lagrene, 1400. Så da har vi tatt for oss 27,3, og den er da lista i solver her. Der var den. Her har vi altså sagt at sum inn på lager, det er det som står her, må være mindre eller lik
kapasiteten som står der borte. Der. Så da har vi fått tatt med oss restriksjon 27.3. Og 27.4 går da på behovsnodene. Og der er restriksjonen at sum inn av en vare, her må vi ha en separat restriksjon for hver enkelt vare. Så her tar vi først vare 1 hos kunde 1, og summerer alt som kommer inn til kunde 1, som da er node 9. Hver gang det er node 9 her, så summeres det som kommer inn av vare 1. Og det må selvsagt være større eller lik behovet som kunde 1 har av vare 1. Så gjør vi det samme for vare 2. Og så gjør vi det samme for kunde 2 og 3, selvsagt. Og disse restriksjonene der er lista opp. Der blir da den første her, ser ut som. Disse restriksjonene 27.4 sier altså at sum inn til en kunde, eller det en kunden mottar da, må være større lik behovet. Der. Da har vi fått beregna behovet, eller få dekt behovet. Og siste restriksjon er da materialbalansen, som sørger for at vi kan ikke sende mer ut fra et lager enn det som kommer inn. Og i stedet så viste vi jo formlene for det som kom inn og det som kom ut. Og nå skal vi altså legge på den betingelsen at det som kommer inn skal være større enn det som går ut. Og det er gjort i den restriksjonen her sier det at sum inn av vare 1 og 2 hos alle lagre 6 lagrene skal være større eller lik det som er sum ut av vare 1 og 2 hos alle 6 lagrene. Da får vi altså 2 ganger 6 sånne restriksjoner egentlig, men det er listet opp som en betingelse i solver, men dette tilsvarer egentlig 2 restriksjoner for hver av disse 6 lagrene, så 12 betingelser. Sånn. Og da er vi strengt tatt ferdig. Da har vi fått med oss alle betingelsene så langt. Vi har sørget for at vi ikke produserer mer enn det vi har kapasitet til. Vi har sørget for at vi ikke sender ut mer enn det som har kommet inn på lager. Vi har også sørget for at volumet eller mengdene som kommer inn på lager ikke er større enn kapasiteten. Det vil si altså at vi kan ikke sende inn på lager med mindre det er opprettet lager. Og dermed har vi også pådratt oss etableringskostnadene her. Og så har vi lagt på restriksjoner at det som kundene mottar må dekke behovet. Og da får vi løsninga at totalt kostnader blir 39.600 ved at vi har transportkostnader på 33.700 og etableringskostnader på 5.900. Da har vi oppgitt mengden her. Sånn som det. Da ser vi at vi oppretter lager 2 og lager 3. Og på den måten greier vi da nå å dekke alt behovet til alle kunder. Så vi trenger altså 2 lager i dette tilfellet her. Vi har ikke satt, i utgangspunktet så satte vi jo ingen krav til hvor mange lager det skulle være. Så modellen her har selv bestemt hvor mange lager det skal være utifra kostnadene og utifra kapasitetene. Så da har vi fått løst lokaliseringsproblemet. Vi har funnet ut at vi trenger 2 lager. Og det skal altså ligge 1 lager. Skal ligge være i lager 2, og det andre lagret skal være lager 3. Så det er da lokaliseringsproblemstillingen vår. Så kommer da en ny problemstilling her. Hvis det er noe slik at lager 1-4 hører til en region, mens lager 5 og 6 hører til region nummer 2. Det vil si altså at lager 1, 2, 3 og 4, det er region 1,
Og så har vi en ny region her nede, som er region 2. Region 1, og så har vi region 2. Og så er kravet at det skal være ett lager, minst ett lager i hver region. Og det betyr at da for region 1 så betyr det at dette her blir jo node 3, 4, 5 og 6, altså at U3 pluss U4 pluss U5 pluss U6, det blir da antall lager i region 1. Det skal være større enn lik 1, så for region 1 blir det altså U, dette blir 3, 4, 5 og 6. U3 pluss U4 pluss U5 pluss U6. Det skal være større eller ikke. Da har vi fått ett lager i region 1. Og i region 2, det var lager 5 og 6, som da blir node 7 og 8. U7 pluss U8 skal være større eller ikke. Og så står det her at sumlager skal være høyst 2. Og sumlager, det er selvsagt U3 pluss U4 pluss U5 pluss U6 pluss U. Det var region 1 pluss region 2, U7 pluss U8. Og det skal være mindre eller lik 2. Og da skjønner vi at det er nødt til å være nøyaktig ett lager i hver region, for det er ikke mulig å få til flere enn ett lager, og samtidig ha at sumlager skal være maksimalt 2. Så disse to restriksjonene her vil jo effektivt si at vi skal ha nøyaktig ett lager i hver region. Og dette er da gjort i regnearket på følgende måte. Vi kunne jo, for å gjøre dette her litt mer oversiktlig, så kunne vi nå ha laget to tabeller for disse her lagernodene og transittnodene. Vi kunne laget en tabell for region 1, så kunne vi hatt noen åpne linjer, og så har vi laget en ny tabell for region 2, selvsagt. Da hadde det blitt mer oversiktlig. Nå har jeg bare satt et strek her for å skille dem. Fordelen med å gjøre dette her, ikke lage to separate tabeller, det er jo at nå kan vi liste opp dette her som en sammenhengende liste over beslutningsvariabler. Hvis vi hadde det i to tabeller, så måtte vi liste opp dette som et sett variabler, og så måtte vi liste opp disse som et nytt sett med variabler. Og så har vi måtte ha et sett med restriksjoner for region 1 når det gjelder materialbalansene, og så tilsvarende et nytt sett for materialbalansene for region 2, slik at vi har fått dobbelt opp av restriksjoner. Så hvis vi hadde splittet i to tabeller, så måtte vi ha, hadde blitt flere linjer i solver, for å si det sånn. Vi måtte ha hatt flere linjer. Så dette her er den effektive måten å gjøre det på i forhold til solver, men ikke nødvendigvis den mest oversiktlige måten å gjøre det på. Det hadde kanskje vært bedre om vi hadde laget en åpen linje her, og så hatt region 2 for seg. Sånn, det kan dere vurdere. Men det jeg har gjort her, det er rett og slett også summere for så fire første nodene, altså region 1 her. Så dette her er nå region 1, den summen der. Og den skal altså være større enn lik 1. Så da er det kravet minst 1 da. Og så har jeg selvsagt summert region 2 på tilsvarende måte. Da har jeg summert lager 5 og 6, altså node 7 og 8 da. Sånn som det der. Og der har vi tilsvarende krav om at den skal være større eller ikke. Og så sumlager. Jeg har gjort det ganske enkelt ved å si at det er nå summen av lagrene i region 1 pluss i region 2. Vi kunne selvsagt summert disse her direkte i stedet for å gå omveien via disse delsummene. Det er jo fritt frem da. Og den summen skal være mindre enn lik 2. Og det er da lagt inn i solver på
følgende måte. Her er det sagt at antall lager i hver region skal være større eller lik kravet på 1. Det blir da den betingelsen der. Som altså er disse to betingelsene her. Restriksjon 27.6 tilsvarer nå disse betingelsene her nede. Og den siste 27.7, det er da neste restriksjon, som sier det at ja, der har jeg satt nøyaktig lik da. At Q19 skal være lik 2. Mindre eller lik 2, men vi vet jo at den kan jo ikke bli mindre enn 2, så den må være lik 2. Så, men der kunne jeg like gjerne stått mindre enn lik 2, for det er jo det som står i utgangspunktet her da. Og når vi løser dette problemet, så får vi altså som svar at nå er ikke lager 2 og 3 som skal opprettes. Nå skal vi ikke ha lager 2, vi skal ha lager 3, men så skal vi ha lager 6 i stedet for. Da får vi ett lager i hver region. Men legg merke til at nå har kostnaden økt. 40.900 mot kostnaden uten sånn regionalisering, 39.600. Så igjen så ser vi da at nye restriksjoner medfører økte kostnader. Så det er den betingelsen der. Og til slutt, siste vi skal se på, det er da servicekrav. Nå skal vi ta for oss en betingelse om at hver kunde bare skal bli betjent fra ett lager. Den skal altså få alt levert i én leveranse. Bare ett lager som leverer. Og da har jeg benyttet meg av den W-variabelen igjen, WIJ, som angir om lager I betjener kunde J. Og hvis den er lik 1, så er det altså lager I som betjener kunde J. Og hvis den er 0, så betjener ikke lager I kunde J. Og så summerer jeg da antall lager I som betjener en kunde J. Og så sier jeg at det antallet skal være mindre like 1. Eller like 1 kan vi jo selvsagt sette. Som da betyr at hver kunde blir betjent av maksimalt ett lager. Det var den restriksjonen der. Men foreløpig så vil jo dette her ha null effekt. Vi må sørge for at vi ikke sender noe langs de greinene som nå kan du si ikke er etablerte, for nå kan vi betrakte dette her som etablerte greiner, og at en kunde da ikke kan bli betjent med mindre en sånn forbindelse opprettet. Og da kommer da den siste betingelsen her, som sier det at mengden leveranser fra en ODI til en kunde J, og summerer jo over alle varene M her, det må være mindre eller lik den binærvariabelen WJ, gange med big M, som er et vilkårlig stort tal. For hvis vi nå har opprettet en sånn forbindelse, så skal vi ha et vilkårlig stort tall her. Det er gjort rett og slett bare å summere totalt etter spørselen og si at da kan han levere hva som helst. Men poenget her er hvis den WIJ er lik 0. Altså at node I eller lager I betjener ikke kunde J. Da kan vi heller ikke sende varer der. Så den betingelsen her er nødvendig for at dette her skal virke. Så nå sier vi at vi kan ikke sende varer fra node I til node J hvis variabelen WIJ er lik 0.
Så det er da den siste betingelsen her. Og det er gjort i neste versjon av regnearket. Det er arket som heter service her. Og nå trenger vi faktisk å forminske det enda litt til, ser vi. Og det nye nå er altså at vi trenger en binærvariabel for hver grein fra lagrene til kundene. I og med at de ikke har leveranser fra produsentene til kundene, så trenger vi nå bare den delen av tabellen her der det er snakk om lager. Og da har jeg puttet på en binærvariabel, det er i kolonne K her. Her er den binærvariabelen, W, det burde kanskje vært en tekst som forklarte at dette faktisk er den W-variabelen vår. For nå er det ingen forklarende tekst her. Men den kolonnen her representerer W. Og så får vi da opprettet en kapasitet, big M her, hvis den W er like 1. Så hver gang den W er like 1, så har vi da fått en kapasitet langs den ruta, for å si det sånn, eller den greina. Og der har jeg rett og slett bare summert totalbehovet her, funnet ut at det er 2300, så da kan vi dekke hva som helst. Poenget er når det er null her. Da kan vi ikke sende noe. Så her har jeg nå summert det som sendes langs en grein. Det er bare rett og slett summen av varene her nå. Det blir da venstre siden her. Den summen der. Og den var mindre lik kapasiteten. Som er da veldig stor, 2300, hvis binærvariabelen er 1 og ellers er 0. Og dette er da gjort i solver ved at jeg har puttet på en ny variabel. Når jeg puttet på den variabelen K her. Dette her er nå da altså den nye binærvariabelen, som er listet opp som changing cell, og så er den også lagt inn som en binærvariabel, så vi må legge inn en restriksjon om at dette her er en binærvariabel. På samme som, måte som den variabelen UI, at om vi etablerer et lager eller ei. Så det er nå en ny beslutningsvariabel. Og restriksjonen er at hver kunde nå bare skal bli betjent av et lager. Og den summen her, antall sånne binærvariabler, eller antall noda som betjener en kunde J, det er beregnet her. Nå summerer vi den W-variabelen her og sjekker om det er noe i første gang tilsvarer node 9, altså kunde 1. Summerer alle greiner som kommer inn til node 9, for å si det sånn. Altså hvor mange lagre som betjener node 9, og det skal være mindre like 1. Så det, den summen der skal altså være mindre like 1. Så gjør vi det samme for kunde 2 og 3, selvsagt. Så disse summene som står her nå, som vi har kalt for service, det er rett og slett antall leveranser. Servicekravet gikk jo på hvor mange sånne leverandører vi skulle ha, og vi skulle ha bare maks 1. Så det som er kalt for service her er rett og slett sum ulike leverandører. Og det skal være lik 1. Så det har jeg da i solver lagt til som en ny restriksjon. Service, som er altså sumleverandører til en kunde, skal være mindre eller like 1. Det blir da den betingelsen der. Og da har vi fått med oss de nye betingelsene her, nemlig at
antall leverandører til en kunde skal være lik 1. Og for å få til det så måtte vi ha en betingelse som sier at sum leveranser langs en grein må være mindre lik den kapasiteten vi får hvis forbindelsen er opprettet, for å si det sånn. Det var da den betingelsen der. Og den nye løsningen gir oss altså en ny kostnad på 41.500. Så det at vi nå, i stedet når vi kunne ha flere leverandører til en kunde, da hadde vi en kostnad på 40.900. Nå når vi har puttet på det ekstra kravet om at vi bare skal ha en leverandør, så har vi økt kostnaden til 41.500, ser vi. Så igjen så får vi altså at det blir økte kostnader. Og da må vi selvsagt vurdere, er den ekstra servicen her verdt ekstra kostnaden vår? Det er da ting vi må vurdere. Men da har vi altså sett på tre varianter i, for når det gjaldt det siste eksempel 27 her. Først vanlig lokalisering i todelt graf. Den var jo veldig lik det vi hadde hatt. Så vi på regionalisering, der vi satt om krav om at vi skulle ha ett lager i hver region. Det var ikke så vanskelig. Og så var det litt verre da, det servicekravet her. Da måtte vi putte på en ny binærvariabel for hver grein og se hvilke greiner som skulle opprettes. Så da måtte vi sørge for at det var bare en sånn grein som kom inn til en kunde, altså at kunden var bare betjent fra en leverandør. Så da trengte vi en sånn binærvariabel som anga hvilken grein som da faktisk skulle benyttes. Og hvis vi benyttet den greina, så fikk vi en ubegrenset kapasitet, og hvis vi ikke benyttet greina, så hadde vi en null i kapasitet. Og på den måten så var vi da i stand til å beregne hvor mange leverandører en kunde hadde, for da summerte vi alle disse binærvariablene, og summen skulle være lik 1. Da var det kun 1 leverandør. Så servicekravet her går rett og slett på hvor mange leverandører en kunde har, og da summerer vi rett og slett, lager en binærvariabel for hver grein, og så summerer vi hvor mange sånne binærvariabler vi har inn. Så det er den betingelsen der. Da har vi gjort unna lokaliseringsproblemene våre, del B. Så neste gang så starter vi på del C om tilordningsproblem. Da skal vi gjennom 4 eksempel på 3 timer, og det er 4 ulike eksempel, slik at det er ikke sånn som vi har hatt nå en stund, at eksemplene bygger på forrige eksempel, slik at det ble bare små variasjoner. Nå er det svært ulike til dels eksempel, slik at det lønner seg å være forberedt og ha en idé om hva de ulike eksemplene da tar for seg. Men da sier vi takk for nå.